Chatham. Laat mij doen. Forti. Lo scrivo in salendo. Mulig å kaste ut her. Ja, da vi oppe i Trollheimen. Stoppet ved vannet her for å ta noen kast. Så nettopp to svartbjørn. En kilometer unna, opp mot fjellet der. Tight lines. Her kommer den inn.
Ja. God morgen fra Trollheimen. God morgen. God morgen. Skal vi scramble eggs her og bacon? Stanga klar. Ja, hva har vi her? Ja, vi kommer til multepils. Ja. Hva skjer på den? Da har vi trollhetta i bakgrunnen. Mushy mushy. En av vi trollhetta rett frem der. Ja, jeg hang dønn. Ja, jeg mistet. Ja. Gjør det? Hva er det? Hæ? Mistet den? Var det en liten en som var på, eller? Thank you.
Thank you.